Takk til Toralf Maurstad og til alle kvinner som har gitt oss uforglemmelige filmøyeblikk. Vi har jo sagt at vi I kveld ønsker å bruke litt ekstra tid på å hylle våre kvinnelige kollegaer. Og derfor det litt ekstra stas å kunne presentere våre neste utdelere. Senere I høst så skal vi jo få en overdose av østrogen I form av filmen Pax. Så ta vel imot våre neste utdelere. Pia Kjelta, Annike von der Lippe, Ida Elise Brock og regissør Anette Sjursen. De nominerte I kategorien «Beste film» takler grunnleggende spørsmål. Noen med veldig store budsjetter, andre med bitte små. Til felles har de at de dyrket av publikum, om det så ombord I en rusten holk, eller langt ute på vidda, eller I motstandsbevegelsens indre. Og Amandaen for norsk beste norske kinofilm går til... Jon!